finaleuken på Paradise Hotel. Har du lest på No success or failure is necessarily final. Dere skal bli enige om hvem av dere som skal inn igjen på hotellet. Shit, lucky f***ing bastards skal det. Du kan ikke stole på Nikolai. Velkommen til finale. Paradise Hotel. Mandag til torsdag 21.30 på TV3.